Du, jeg vil gjerne at du skal bli stående og kan stille deg der borte, for det et par mennesker jeg har lyst til at, at du skal møte, blant andre Rune Rafaelsen, som er ordfører i Sør-Varanger. Kan du komme opp? Ja. Gro Anita Mykjøland, som er ordfører i Iveland, og Astrid Byrknes, ordfører i Lindås. Hei, hyggelig. Vi har jo sett deg før i dag på TV. Kan ikke du, første inntrykk etter stortingspresidentens innlegg, hva tenker du? Nei, jeg synes stortingspresidenten peker på det viktige, nettopp det med å bygge god lokalsamfunn. Og det tror jeg faktisk er noe som bare lokale politikere kan gjøre i sin egen kommune. Det er ingen andre som kan gjøre det, og det tror jeg faktisk blir den viktigste jobben vi får fremover. Men det handler jo også om rekrutteringen til å ville påta seg politiske verv. Stortingspresidenten sa at i Norge har vi bygget politikken nedenfra, og det er jo kommunen et godt eksempel på. Hvordan er det med rekrutteringen? Den er egentlig ganske god, overraskende god. Og det tror jeg handler mye om hvordan vi politikere bekler disse oppgavene. Og syns vi om å være politiker, at vi ikke på en måte snakker ned vår egen posisjon og det å være lokalpolitiker. Det handler om utvikling. Og klarer vi å ha fokus på det ut blant innbyggerne, så tror jeg det er flere som vil være med på det laget. Astrid Byrknes, du er altså en ordfører i Lindås. Du har levert et lite notat hvor du sier at noe av det som er viktig for deg er tilgjengelighet, åpne prosesser og infomøter. Hvem har du disse infomøtene med? Ja, det er alt utifra hva dette gjelder da. Vi har veldig åpenhet og god inkludering, vil jeg si, i alle typer prosesser som vi har i kommunestyret vårt. Nettopp fordi at vi skal gjøre dette kjent. For det handler om tilhørighet. Kommunestyrerepresentantene skal føle tilhørighet i det de jobber med, men ikke minst innbyggerne, de må kjenne på at de er med på dette laget. Det er de som har valgt oss. Vi er folkevalgte, valgt av folket. Og da må de få lov å være med og vite hva skjer i kommunestyret, hva skjer i sakene, og hvordan skjer det. Og da oppnår dere også det som stortingspresidenten også var inne på, dette med å være pragmatiske og oppnå konsensus. Ja, jeg er opptatt av at vi tverrpolitisk skal finne de beste løsningene. For det gjelder jo innbyggerne våre, og de sakene vi skal løse, det er jo noe som berører alle. For det noen som tror at nei, politikk, det bryr ikke jeg meg om. Nei. Men politikk er faktisk noe som berører alle. Og da må vi finne de beste løsningene. Og av og til så skjer det jo at vi ikke blir enige, selvsagt, at det blir veldig partipolitisk og flertall og mindretall og alt dette her. Men jeg har i hvert fall opplevd at vi klarer å diskutere oss frem til en god løsning for alle som står seg over tid, og det er viktig. Nå har vi snakket litt generelt om åpenhet og tilgjengelighet. Rune Rafaelsen, Sør-Varanger har jo hatt litt annerledes utfordringer enn de to kommunene vi har snakket med nå. Ja. Altså, Sør-Varanger er jo en historisk en flyktningekommune. Altså, på rundt 1910 så var 40% av befolkningen var jo flyktninger, det vil si kom fra Finland. Og vi opplevde også mange flyktninger i forbindelse med russisk revolusjon. Det sovjetiske angrepet på Finland kom det nesten 1000 flyktninger. Og så fikk vi da også 1000 flyktninger i forbindelse med Balkankrigen, altså det luftro fra Montenegro til Kirkenes. Og så fikk vi jo da 5500 i løpet av 3 måneder over Storskog. Og det er klart, det var ikke Norge forberedt på, men kommunen hadde da erfaring og klart å stille opp og fikk det til. Og det som blir sagt her, at jeg tror det er en tradisjon vi har hatt historisk med å ta vare på folk, altså fra alle, altså Oslo ble, eller Norge ble multietnisk når det kom pakistanere til Oslo på 60-tallet, men vi har vært multietnisk i mange hundre år. Altså du hadde en måte å takle det her på, og jeg er veldig stolt over at det var ingen negative reaksjoner fra befolkningen når den sto på som verst. Altså, vi fikk flere hundre om dagen, vi skulle skaffe dem mat, overnatting og så videre. Alle stilte. Det var ingen negative reaksjoner? Ingen negative. Det finnes selvfølgelig noen troll på nettet, men befolkningen stilte opp med klær, med mat, næringslivet. Altså, det var en utrolig dugnad for å få det her til. Men hvor avhengig var du i den situasjonen av at folk gjorde det du sier nå, stilte opp? Hvis befolkningen i Sør-Varanger hadde sagt, vet du hva, dette her får politimyndigheter og politikere øyne. Da hadde det raknet. Ja. Folk stilte opp. Og det som også ble sagt her, er at du engasjerer deg, at du
tatt kontakt med folk. Så det ble en kollektiv dugnad. Selvfølgelig hadde du veldig godt samarbeid med politi, det var veldig viktig, men klart, det var de statlige tingene som ikke funket. Altså, UDI Forsom, Rapphøns, de skjønte ikke hva som skjedde, men det funket, fordi at vi hadde erfaringer fra tidligere med de mottagene. Sånn. Men kan det være en fare for, i en kommune som Sør-Varanger, at dere har alt fokus på flyktninger, og at det er andre problemområder som da lider? Det er alltid selvfølgelig en avhengig. Vi har bosatt ca. 700 flyktninger i løpet av de siste 10 årene. Men det som jeg har sett har vært at det her engasjerer folk. Vi er så heldige at vi har en folkehøyskole altså Pasvik folkehøyskole. Og jeg ser også for en ressurs det har vært. De har tatt spesielt unge, enslige. Og der tror jeg også at folkehøyskolene kan brukes enda mer for å få til den inkluderingen. Husk på at inkludering det er det motsatte av isolasjon. Og det verste som kan skje det er at folk blir gående på mottak og ikke kommer i gang. Sånn at det her med, nå er det blant annet satt i gang, så i vår kommune så har frivillig satt i gang språkopplæring på søndagene. Lagd søndagskaféer for eksempel. Det er veldig viktig, og det er klart, derfor vi som politikere, vi må følge opp og vise at dette bryr vi oss om. For en ting er at kommunene skal drive med inkludering, men det er jo folk. Det er det det handler om. Altså, folk i kommunene, vi som bor der, er interessert i naboen. Akkurat det samme prinsippet har vi når vi driver samarbeid over grenser til Russland. Altså, vi skal være interessert i livet til Vladimir og Olga. På samme måte som de også skal være interessert i livet til Per og Kari. Altså, det er det det handler om. Å bygge tillit, som det stod her på. Så det er liksom det som har vært utfordringen vår. Det er vanskelig, men jeg synes vi får til positive resultater. Gro-Anita, dere har ikke identiske problemstillinger, kan man trygt si, med Sør-Varanger. Men dette med å hindre utenforskap er jo noe som gjelder dere alle, er det ikke det? Jo, og i vår kommune så handler det jo litt om å skape et sentrum. Og skape gode møteplasser. Hvis ikke du skaper de gode møteplassene, så dessverre så møtes ikke folk. Så det tror jeg vi, for vår del så var det å legge til rette for at folk kan finne sammen. Ja. Jeg tror dette med tillit så handler det jo om vi har alle behov for å føle oss trygge. Og tillit det skaper fellesskap som igjen skaper samfunn. Og så er det hva kommer først, høna eller egget? Og da så vi at for at vi skal klare å skape disse gode samfunnene, så er vi nødt til å legge til rette for det først. Dere skaper rom hvor folk kan møtes, altså ja. Dere skaper kjøpesenter. Jeg blir ikke kjempeimponert over det. Ja. Nei, det skjønner jeg. Hvis du bor i en kommune med 1350 innbyggere, så blir du ganske... Det handler jo om at vi satt med eldre befolkning som satt på heigarer, ikke sant? Vi hadde en botid på eldresenteret på 14 år. Ja, og vi gjør jo ikke folk en tjeneste med å putte dem på et eldre hjem i 14 år. Men det vi gjør... Det er sånn at jeg skulle flytte inn nå, det. Ja, ikke sant? Nei. Nei. Men det vi så, det handler jo om at folk var jo ikke syke når de kom inn der. Men de var ensomme, de var litt bekymret, de var redde. Og hvis ikke de fikk plass, ja, så gikk det et halvt år, så var de jo syke. Så det handler om at vi må få dem ned i sentrum, der de kan klare seg selv. Og det er jo fantastiske de leilighetene vi så. Ja, der skulle jeg flytte inn i morgen, det hadde vært... Ja, du er hjertelig velkommen. Hvordan er det hos deg? Hvilke utfordringer har du for å skape dette fellesskapet og hindre utenforskapet? Vi er veldig opptatt i Lindås av at inkludering er tilhørighet. For det er det det handler om, at en skal føle tilhørighet. Det er ikke så lett gjort. Det er ikke det. Og når det gjelder våre nye landsmenn, så har vi en stor utfordring. Fordi at vi har mange lagorganisasjoner vi samarbeider med, og de vil gjerne bidra. Vi har språkkafé. Jeg har selv tatt initiativ til at jeg vil ha språkpraksiselev på ordførerkontoret. En som er dårlig i norsk? Nei, altså en som går i introduksjonsprogrammet. Okay. Nå har jeg nummer to, og han er fra Syria. I høst hadde jeg en fra Eritrea. De er bosatt i kommunen vår, men de trenger å få lære norsk. Og jeg inviterte... Men hvem er det best for? Er det best for selvbildet til ordføreren? Nei, eller for han som kommer inn? Det er best for den som kommer. Og han har lært meg masse om sin kultur og hvorfor han kom til. Jeg har fått et helt annet syn på hvordan de har hatt det på den veien til Norge. Men han får møte masse folk når han er i lag med meg, for jeg sitter ikke inne på et kontor.
Jeg er rundt forbi i hele kommunen og i regionen og på møter, og da er de med. Og de lærer masse. Men det jeg ville si, det var at når vi har for eksempel språkkafé, andre type opplegg for våre nye landsmenn, så er det en ting som jeg har i hvert fall fått tilbakemelding på, det er at de møter mest pensjonister. Sånn at en ungdom på 25 år fra Eritrea, han møter pensjonisterne, for det er de som har på en måte tid. Og det er en bekymring, for dette er, som også stortingspresidenten sa, det er noe som gjelder oss alle sammen. Alle må vi bidra. Men hvordan skal dere løse det da? Hvordan skal dere få ungdommer til å møte 25-åringer fra? Nei, det er veldig nødt å knekke. For de har det vel. Altså, ungdom er ungdom, og de farter rundt, og de er med på ting. Men det er der vi må legge trykket. For disse, i hvert fall de unge som kommer til oss, de skal bo her, de skal ha tilhørighet. Og da må de møte noen på sin alder og gå på fotballkamp i lag med, se brandkamp på TV eller hva det måtte være. Eller ta en øl på fredagspubben. For eksempel, ja. Men da må de ha noen med seg, og det er ikke så enkelt. Er det noen av dere som har noen forslag til ideer på hvordan man kan løse det problemet? For det er jo et problem at 25-åringer møter folk som meg, det kan jo ikke være gøy. Nei. Jeg tror jo kommunene sin, for dette er i forhold til inkludering, så er ikke det noe kommunene kan løse alene, som har blitt sagt tidligere da. Dette med å løfte inn frivillig sektor blir kjempeviktig. Og så er det da den balansen for kommunene å ikke gå inn og styre frivillig sektor. For den dagen vi gjør det, så mister de engasjementet sitt. Så her kreves det kløkt og visdom og klokskap fra både kommunen og fra ideelle organisasjoner, sånn at vi kan klare å finne en balanse. Jeg tror det frivillighet er et nøkkel. Altså, vi ser jo hvordan idretten også klarer å få de nye som kommer, både på fotball, og vi er jo også så heldige at vi har veldig mange russiske, så vi har klart å utvikle et ishockeymiljø. Så nå har vi Kirkenes Puckers. Sånn at det viser liksom at når du får nye ting, så skjer det også andre ting. Og det er klart at når du bor i en kommune som er litt over 10 000, hvor det er 70 forskjellige nasjonaliteter, altså, for jeg er på jobb på kontoret mitt, så har jeg møtt et par nasjoner allerede, altså, når du går forbi og liksom, naboen. Jeg pleier å si at det nærmeste Norge kommer New York, det er Kirkenes. Og så er jeg veldig beskjeden som ordfører. Sånn at det viser altså, det her med dynamikken, når du får altså, integrert delen i det, så gir det en ressurs. Og jeg ser også, det arrangeres jo også forskjellige språkkurs og kaféer. Det er et liv som leves ved siden av oss. Men jeg tror det er veldig viktig, det her som ble sagt, frivillighet. Det er enormt viktig, for det er folk det handler om. Det er liksom det å bygge tillit mellom folk. Altså, kommunene kan jo liksom veta og liksom inkludere og så videre, men du må engasjere folk. Ja. Frivilligheten er jo gullet vårt. Ja. Det er jo det som er lim i lokalsamfunnet, ja. og derfor er det nøkkelen, tror jeg, også, til den brede inkluderingen, ikke bare våre nye landsmenn, men sånn generelt, at vi merker det at vi har en tilhørighet i lokalsamfunnet. Men er det ikke viktig også at kommunene støtter frivilligheten, er aktive, sånn at ikke de føler at de henger i tomme lufta? Hva sier du? Jo, og der tror jeg nok kanskje det er i hvert fall egen kommune, og sikkert flere som kjenner seg igjen, at her har vi en vei å gå i forhold til hvordan skal vi klare å sammen få dette til. For jeg er livredd for at kommunen skal gå inn og styre frivillig sektor, eller pålegge de oppgaver. For den dagen du gjør det, så er de ikke frivillige. De er der for en grunn, det er fordi de har et ønske om noe. Hvis vi er med på å fjerne dette ønsket, det som de har som personlighet, som de ønsker å bidra med, da mister vi frivilligheten. Men dere kan heie på dem. Ja, men det gjør vi hele tiden. Og dere gjør det. Vi heier, vi heier, ja da. Og vi slenger til dem noen kroner i løpet av et år. Men jeg tror at det er ikke nok for fremtiden. Hva tror du da? Hva tror du må gjøres? Nei, det er å... I grenseoppgangen mellom ikke å overadministrere og styre og heie. Man må gjøre noe midt imellom her. Ja, for det første så handler det om å komme sammen og snakke og se på hva er mulighetsrommet. Hva ser frivillig sektor som en mulighet til at de ønsker å bidra med? Og så må vi da som kommune finne ut av, ja, på hvilken måte kan vi være med og hjelpe dem i å gjøre det de ønsker. Men det krever for det første så krever det en bevissthet både fra kommunen og fra frivillig sektor. Men vi skal begynne med å se på hvilke utfordringer vi har med, og så må vi ta det derifra. Ja. Og så må vi se hvordan vi kan finne samarbeid. Det er ikke dumt, kartlegge problemstillingen og se hva gjør vi med dette. Stortingspresident, du sa at de som kommer til landet må bygge lojalitet til vårt land. Ikke frata dem den de hadde til sitt fødeland, men det må bygges lojalitet. Og det, som du sa, det gjør jo ikke de alene. De trenger jo vår hjelp. Mm. Nei,
For det første så har jeg lyst til å si at jeg synes det veldig godt å høre på dere. Jeg har vært ganske mye rundt I landet og besøkt mange kommuner. Og jeg ser det har skjedd utrolig mye de siste bare par årene. Det en kjempetrøkk I kommunene, og det særlig frivilligheten man bygger på. Og jeg har sett fantastisk flotte resultater av det. Horten for eksempel, fantastisk. Men så har jeg lyst til å si en ting. Og det at det også initiativer som kommer fra de innvandrerne selv. Altså, de forholder seg til en frivillighet som bygget opp etter våre tradisjoner og premisser. Vi har vært med siden vi var I folkeskolen, ikke sant? Og vært med I lag og kan alt om årsmøte og liksom sånt. Men det finnes også ganske mange fine initiativer som handler litt om hva de selv vil gjøre. Og som trekker med seg oss inn I deres sammenheng. Skjønner du det? Det går litt andre veien. Og da har jeg lyst til å peke på for eksempel det prosjektet som heter Fargespill I Bergen, som nå har fått avlegger I Trondheim og jeg tror også I andre byer. Det jo, tror jeg har sitt utspring, eller det utgangspunktet folkesanger eller andre sanger som innvandrerbarn kan, og så lager man en forestilling basert på det, men hvor nordmenn også med, og de møter våre ting, men det de som står I fokus. Og jeg tenker, dette går an å tenke på mange områder. Altså, for poenget jo, hva blir man sett for? En ting å være et haleheng til noe vi gjør. En annen sak å bli sett for det man selv representerer, og bli gjennom det oppfattet som et bidrag til vårt samfunn som de Og det synliggjøring, det vi blir sett for, det også identitetsskapende for hver og enkelt av oss. Og jeg tenker nettopp det å få inn I et selvbilde av at jeg en deltaker I dette samfunnet. Ja, jeg har en mulighet til å gjøre noe her. Jeg kan bidra inn I nære fellesskap og en jobb I et idrettslag, for det de. Eller jeg kan bidra med en matkultur, eller jeg kan bidra med hva det og noen interesserer seg for det, og jeg blir sett for det. Det gjør meg til en deltaker I de nære fellesskapene, og I neste tur I kommune og I stat. Og det konfliktdempende. Astrid? Ja, jeg tror det uhyre viktig det som stortingspresidenten peker på. Og det ser en kan ha, Fargespill jo et stort konsept I Bergen og I andre byer, men en kan ha små fargespill rundt I kommunene. Vi har ikke fargespill I vår kommun, men vi har en sånn oppvisning der de selv tar initiativet. Vi vil komme og vise vår kultur, våre danser, vår mat. Og det var en som sa til meg, som jeg hatt på denne språkpraksisplassen. Jeg spurte en I kommunestyret, jeg sa han til meg, har du lyst til å komme og drikke te hos oss? Og så svarte denne kommunestyrerepresentanten ja. Og det var veldig overraskende for han, for det hadde han ikke forventet. Og så fikk de et møtepunkt, og så får de et nytt møtepunkt, og så får de ringvirkninger. Det at de inviterer oss inn, det må vi takke ja til, og ikke være redd for. Så her masse å gripe fattig for oss I kommunene. Og her igjen ser vi jo forskjellen på Sør-Varanger og de andre kommunene, for jeg regner med at I Sør-Varanger andelen utlendinger så stor at det å bli invitert hjem til en utlending kanskje ikke så big deal. Nei, det jo ikke det. Så, min nærmeste nabo, for eksempel, han fra Katalonia. Ja. Så det, men altså, det som jeg også har lyst til å si, at hvis vi skal bygge tillit, hvis vi skal få inkludering, så må det også være forutsigbarhet politisk. Ja. Altså hvis ikke du har politiske rammer, altså sånn som nå diskuterer vi med hjemmesending nå av folk som har bodd der I 14-15 år. I går hørte jeg en historie med en som har jobbet her I Oslo, som nå har begynt å bli nervøs. Kanskje han blir sendt tilbake. Altså vi må være forutsigbare. Det politiske rammeverket like viktig som at vi på en måte engasjerer enkeltmennesker, frivillighet. Det politiske vel så viktig, og der har vi en jobb å gjøre. Kan jeg bare forslutte å spørre dere, ser dere lyst på det dere driver med? Fantastisk. Ja, absolutt. Absolutt. Ja. Stortingspresidenten kan også få svare på det. Ja. jeg ser lyst på det, og jeg gjør det fordi jeg har en opplevelse av at vi ser hvilken fantastisk mulighet som ligger I det. Altså, hvilken opsjon det vi har? Enten så lykkes vi I dette, og gjennom det kan vi bringe fantastisk vekst inn I landet vårt, eller så misslykkes vi I dette, og vi har pådratt oss et kjempeproblem. Og misslykkes ikke et alternativ. Tusen takk skal dere ha.